Og Jesu navnet. Kolossebrev 3:6 sier i King James, For which things sake the wrath of God cometh on the children of disobedience. For which things sake the wrath of God cometh on the children of disobedience. Så hatt Guds vrøye og en særlig hatt, Guds vrøye, den endelige Guds vrøye, hun kommer ikke i vrokken som frelst, selv om vi kunne oppleve Gud alvorligen og kanskje vrøyen og i tøyerskøy bare for at okken. Men vi får ikke Guds måte av endelig så vrøye. Det det som dette taler om. Tøy at i samband vi Jesu atterkomme, så stender det i sånn Thessalonikerbrev 8:8. La du kan lese til Luka. Sånn Tess 8:8. Om Jesu atterkomme, og i låande elde tekkande hevnd iver tøyr, som kjenner ikke god, og som loja ikke gledebåskap, vårs Herre Jesu Kristus. Loja til akta. Han skal taka hevnd over de som kjenner ikke god, og som akta ikke, loja ikke, glede båskap, vårs Herre Jesu Kristus. De som høyrer det, men akta ikke, vilje ikke. Vende om og være kristen. De skal han taka hevnd over, så det er Guds vrøye, som kommer av bøten avlutensins. Så det kan komme og i av som måte nå øysene. Ta i god dømer, men Guds endelige dømer er det her. Særlige, fram hit. Ja. Altså, Dahl sier her, for dette kommer Guds vrøye. Viktor sier, for dette kommer vrøye Guds. Guds vrøye Guds. Men tar mangla det her av bøten avlutensins. For dette kommer Guds vrøye. Hon kommer ikke av en slukan hatt som hatta talar om, som relaterer til øysen til 17. Tess 8:8. Det kan de hevnd av det som akt ikke, det hadde rett akt ikke glede på skap Kristus. At hei kommer vrøyen og på hendamaten. Til det møgnast vi. Så at Guds vrøye rekar ikke okkon av en slukan hatt. Sjalt om vi sambart Hebreabrevnen 12 vil og Guds lær herliga kvant han sånn som han teker et seg og alt det. Til noe annet. Sørst du Jesus drakk Guds vrøye skval i båten. Det var det som han sa ut i Getsemane. Han sa et byggar, og han ber om at det måtte fære om han. Men så enda det vi være vilje tøyen ikke moin. Det vil si, han skilte det, han visste det, han måtte gjøgne til. Og så kom det på en av veien, og han sier, det med til søtja, så lett hisa færa. Og der tog han. Og han begynner å drekke Guds vrøye. Iver akkara sint, Jesus hei anka sint. Jesaja tror sier jo til at han var sardu fri akkara sinter. Ja. Og refsingen for okkara sint var løgt og han, det var det som han drakk. Det var det som var ui som byggarne, som han sa ut i Getsemane, det var okkara sint. Eller Guds vrøye for okkara sint, det var å si refsingen for okkara sint. Han drakk ikke okkara sint. Men han gikk under en døm som om han var sikker, utan å være det. Tog han okkara ui stegengil, substitute, ui stegengil, hadde et uslengst år, stadgengil. Og en som gonger ut ut rumsted, og en som gjør utførende hva fire til, han gjør det til fire til og fire med. Dømter som om han var sintare, og han var hongtur i mittlen tvær sintare, som var sintare. Men, men tog verande rattviser.
Jesaja 3:4 han var rokna over mittlun brottsmenn. Rokna over mittlun, han var sier rokna over som, og mittlun sier akkurat som, og i mittlun, han hekk i mittlun tvær. Kolossebrevet 3:6 tjaluttere. Welcher Willen kommt der Sohn Gottes über die Kinder des Unglaubens. Kjem vrøye Guds og bøten. Vantrunnar stender her. Han sier vantrunnar, ta øyre vera avlutningsins. Gamla danska, for hvis skuld Guds vrede kommer over vantroens børn. Men særst du tar heva til her, iver, ikke bare kjemmer Guds vrøye, men iver, som sier vantrunnar bøten, og King James sier bøten avlutensins, the children of disobedience. Og Gudbrandur han sier, fyrir hvað kemur Guds reiði yfir bøten vantroarinnar. Men hatt det som der teksten sier, yfir bøten avlutensins. Det som ikke akta, det som ikke vilja tryggva. Ja. Så hatt det her vi rett i føreske King James, som ikke øyna fer, så mangla ting i hinne bøyblen, tog at det var tøyt øyna skimmaja versjon, øyna alexandriska versjon, som kyrkjefedrane skriva rettelig tulje om at nere i Alexandria var funnet tar som stitto teksten her, og for lattelige i tar, og i Alexandria funnet endaleser utgaver, du varst, og tar omskriva av det fra koinogriskun til klassisk grikst. Textus Receptus fanns av koinogriskun. Einen meira åra rykun tekste. Og som Bibelen sier at Gud skal varva etter årsøyne, og det hever han. Til det som Gud har tala til han mønt, han har givet alt sånn i år, og vi kan ikke blekka år og setningar borster. Det skal alt virast og gøymast og tøyast, og etast og lesast og aktast. Lui tu gledebåskap Kristus, vær tu ikkje at vrøynar baden. Du annars vil Guds vrøye reka til. Reka, ikkje vreka, men reka. Som det stendur i Romerbrevn 2, fra vers 4, Edla vannvirist tu rykdømanar av hansara gøsku og iverbærne og lengmøe, og vitande at Guds gøska løyer til omvendingar, men etter tunnen herløyka og av omvendelige hjärsta, gøymers tu ter sjálvun nir fire, vrøye, og i møte degen av vrøye og oppenbering av rattvisa døme Guds. Du gøymer der nir fire, hvis du her ditt hjärsta, og vanvir rykdømanar av hansara gøsku og iverbærne og lengmøe, og djev der ikke fær at Guds gøska løy til omvendingar. Han vil tåle vitt der, og fyrir djev der, du varst så langt som han kan, du sier bare ganske lattelige, utan å være frelstur, fyrir djev mer. Han fyrir djevur, men du vil ikke vende om. Du vil ikke være endurnutjavur, endurføddur. Og så går du der ned fire vrøye i møte degen av vrøye, det vil si at vrøyen degi, og oppenbering av rattvisa dømgods, det kommer en dævur. En vrøyen dævur, og en dævur av oppenbering av Guds rattvisa dømi, her som han sier at dømur blir oppenberet av. Iver øll som ikke har akta, og som ikke har tro.
bøten avlutningsins. Og vi leser også Johannes 3:36. Han og tror av sonen hever avutverande liv. Og han og tror ikke sine noen, tror ikke sine noen, skal ikke suttja liv, men Guds vrøye vil verande av honom. Og hun vekser, du savner der 9-4, og i et lager, til lagrast opp. Vrøye, og i møte degen av vrøye. Ta i så vrøyen der hvor kommer, ta først og bare alt. Ta i Guds nøye og Guds talme oppe. Let han kan se der noe annet. Vær du så avvære av til, du måst teka vi Jesus og være frelstur. Etla først du alla Guds vrøye, selv om Jesus drakk. Han drakk egentlig alla heimsens synd, etla vrøyene for alla heimsens synd, men han som ikke skøyder til, han som ikke skøyder han som sånn stegangel, substitute. Ja, han stender selv til svars for sine egne synder, og fer så døm for der. Fotland døm for der. Til lærer han rett av Bibelen, og til utvattnet å gjøre en Bibelen, og til har du en rævlig forvrenke en påskap til dem som linten i ærestandet. At tar egentlig å lære til at Jesus har tidsi alle hans synd, og vi skulle bare på og følge at de jo fyrirgiven. Nei, Jesus har vunnet heimon. Ein inni augen. Jesus har vunnet heimon. Ein møvelige frelso. Visse teg vil jeg takke imot i henne og takke imot i hånden, så det at torrara. Takka deg ikke imot i hånden, så det ikke torrara. Og til å få en fotlande som om Jesus ikke har gjort for deg nekrant hui, tog deg vrekka av deg jo. Tid som ikke vil lære hatta, det utforhala falsk lærere. Paul Ferrø, og Dolamævren. Jeg har du kan lære det her attor, og de vil elske er. Du folk damer at det så vel, men at det dondrande falskt. Ikke så vel.